Hallo, Luken, og hjertelig velkommen til årets første episode med podcasten Fredagsnakkis. Og det er så på Snapchat at jeg har et par overraskelser til dere, og jeg tenkte å starte med det første akkurat nå. Jeg har klart å få meg en sidekicker som skal være min faste andemann på den podcasten fremover. Det er nemlig Oliver Teien. Men han er dessverre ikke her i dag, fordi han er sengeliggende, han er syk, og ja, vi får håpe at han kommer tilbake, kommer neste episode da. Men anyways, vi er i år, ny år, 2021, og jeg håper dere har det koselig i romhjula, selv om jeg ikke har hatt tid til å spille podcast i forrige uke da, men sånn er det bare. Well, anyways, det har skjedd mye rart i det siste, blant annet krykkeleirase på Gjerdrum, og det er utrolig, utrolig dramatisk. Og så er det veldig mange som er litt redde for at krykkeleirer skulle bryte sammen da man bare raser. Så det er mange folk som snakker innom internett for å sjekke om adressen deres er på en krykkeleir eller ikke. Jeg tenker ikke å sjekke min, for at her i leiligheten min så er det noen krykkeleir i det hele tatt. Det er fast grunn her, så det er ikke noe fare i det hele tatt. Jeg tror at Kadeland er ganske trygt på det da. Vel, anyways, og så jeg tror nok det har skjedd mye rart i det siste, så jeg tenkte vi bare kjøre på med årets første spalte. Det er ukens snakkis. Det har kommet en del ting i det siste, og jeg tok frem en liste på hva jeg kan snakke om i denne episoden. Blant annet så er vaksinasjonen i gang i Norge. Det er startet på fullt, og de starter som er første prioritet, det er de eldre som bor på sykehjem eller aldershjem utover hele Norge. Inkludert er noen eldresenter og sykehjem her i Hadeland som prioriteres. Og først, og ikke minst, helsepersonell. Så jeg vet ikke når det er min tur til å ta vaksinen. Altså, jeg må være helt ærlig, for at jeg er faktisk veldig positiv på den vaksinen. Og jeg tror nok at det kommer til å gå helt greit. Så får vi se på virkningen av vaksinen. Og ja, det blir spennende. Jeg får bare vente på et melding fra kommunen og spørre om det er mye tur. Jeg vet ikke da, men jeg tror nok i løpet av året da. Og når koronaviruset er blitt utryddet, da er vi tilbake til normalen igjen, for da har jeg faktisk veldig lyst til å ha ordentlig meetup på Eldorado Gaming Center i Oslo. Og så får jeg hilse på mine venner og kollegaer, mine YouTube-kompiser og så videre. Jeg synes at det er veldig kjedelig i 2020. Jeg synes det er veldig, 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 veldig kjedelig. Og ikke dra ut på sånne meetups og messer og sånne ting. Så det blir ikke så... Jeg vet ikke hvordan det blir i år, egentlig. TG er avlyst i år, som de sa på forhånd. Så ikke noe stor overraskelse for det. Ikke noe stor overraskelse for at vi er fortsatt i en pandemi. Vi får bare vente til pandemien er over. Så får vi ordne noen saker og ting, ja. Ja, så har jeg lyst til å snakke om bråk i USA. Det er snart innsettelse av Joe Biden som skal flytte inn i Det Hvite Hus, og Donald Trump, og president Trump nekter å delta, så vicepresident Mike Spence tar plassen hans. Og så er det mange Trump-følgere som tilgjenger det, som bryter seg inn i kongressbygget og skaper mye kaos. Så det er ikke lenge til neste uke da, så starter vi innsettelsen av president Joe Biden, og så får vi se om det er helt støkefitt eller ikke. Vel, jeg får bare håpe at Joe Biden gjør en mye bedre jobb
Og rette opp feilene som Trump har gjort. Hei, Preben. Du stirrer rart på meg, du. Ok. Og så kommer vi til det store punktet i denne uken snakkes. Det nemlig sånn. Det at vi i år 2020, og Nintendo har startet noen småting. Blant annet så har de lagt ut en trailer for Super Mario 3D World, pluss Bowser's Fury på Switch. Og det skal vise seg at Thailand viser en helt stort open world lobby, der du kan gjøre hva du vil. Og så får du med Bowser Jr. Med på laget også. Og så ikke minst, en kjempesvær Bowser, dekket av blekk. Altså, herregud, det er veldig kult. Og så er det en svær kattebjelle altså, når Mario toucher på den, så blir han en gigantisk katte Mario. Dette er helt utrolig, helt fantastisk. Så, Super Mario 3D World pluss Bowser's Fury kommer 14. februar, så det er under en måned til det da. Så det er veldig kult. Og så har Pokémon i år, så feirer Pokémon 25 år. Og de starter feiringen ganske smått, med en fin liten video, der det viser meg hele Pokémons historie ved hjelp av den tingen, at til en Pokéball for eksempel, til gjennom forskjellige hinderløper for å komme seg videre. Jeg vet ikke hva det heter egentlig, men det er faktisk veldig moro å følge med da. Fra Game Boy til Game Boy Color, Game Boy Advance, DS, 3DS, og så til slutt Pokémon Switch. Gjennom 25 år med 8 generasjoner. Det er mye god tid, altså. Jeg digger Pokémon som det er akkurat nå. Ja. Så Pokémon er et av mine største spill. Mine store spilseriefavoriter noensinne. Ja. Og så har de faktisk... Og så i går så har de lagt ut en gitarer for New Pokémon Snap. Der de viser frem flere bilder og flere klipp. Flere på hva som skjer egentlig, at du tar bilder av Pokémon på en øy da, på en region som heter Lethal Region, tror jeg den heter. Og så har du sånn høyteknologisk kamera da, du bare knipser forskjellige Pokémon, og så kan du lage din egen Pokédex ved å ta bilder av dem og samle data, og så... Jeg aner ikke hvor stort det spillet kommer til å bli egentlig, men jeg gleder meg. Jeg har faktisk tenkt tanker om å lage en Pokémon Snap-serie så lenge da. Jo. Det originale Pokémon Snap. Nå kommer jeg på noe. Hvis dere vil at jeg skal spille den gamle Pokémon Snap på kanalen min, Så er det bare å si fra i kommentarfeltet, og så kan jeg vurdere om å gjøre det. Det er en liten forberedelse til New Pokémon Snap, som kommer 30. april. Og så er det også en mulighet til å forhåndsbestille spillet allerede nå. Det er jo opp til det nå. Ja, det kommer ganske mye kule spill etter hvert da, utover året. Så tenkte jeg at vi kan stikke innom en liste på spill som kommer stort sett i år da. Vi må bare finne frem spillkalenderen på gamen.no, og så får vi sjekke. De har anmeldt en ny norsk spill som heter Sun Knight. Jeg så en anmeldelse av det, og det er utrolig vakkert. Hæ? Hva er dette her for noe? Her er vi noe veldig merkelig. Hva er dette her for noe? Five Nights at Freddy's Core Collection. Den er lansert i går. Ja, verden, hva er dette her for noe? La meg se. Oi. Ja, dette her har jeg ikke forventet. Dette har jeg faktisk ikke forventet i det hele tatt. Jeg må sjekke. Dette er faktisk Minecraft.
Five Nights at Freddy's Core Collection. Er det samling av mange spill, eller? Ok, la meg se. La meg se. Oi, oi, oi. Ja! La meg se. La meg se. Det inneholder alle de fire Five Nights at Freddy's-spillene fra 1, 2, 3, 4 pluss Sister Location. Ah, ja da. Det er kult. Jeg har jo alle spillene på PC, da, så hva er egentlig forskjellen da? De har faktisk kommet på spillkonsoler. Det er kult. På Switch, skal vi se, jeg må bare komme meg ut her. Det er på Switch, PlayStation Vita og Xbox One. Det er gøy, det er veldig kult. Det er veldig kult. Ok, jeg får bare bla gjennom forskjellige spill som jeg, ja. Jeg tenker veldig mye på noen nye spill som kommer med, og så venter jeg veldig spent på min PlayStation 5-konsol. Jeg lurer på når det kommer egentlig. Jeg har ikke peiling i det hele tatt. Jeg har bestilt, så jeg vet ikke når det kommer. Det må jeg faktisk finne ut av. Men det er noen kule spill som kommer på PlayStation 5. Blant annet Gran Turismo 5, og så kommer det også, Mass Effect Legendary Edition. Jeg har virkelig savnet det spillet, og nå gleder jeg meg til å få spilt det igjen på en remastered versjon. Jeg gleder meg. Det er min favorittserie. En ever-spill-favorittserie. Ever. Og så jobber de med en helt ny Mass Effect-spill som skal foregå i Melkeveien. Vår galakse Melkeveien. Nå 500 år etter hendelsene i Mass Effect 3. En Reaper-invasjon. Jeg er faktisk veldig spent, jeg. Herregud. Jeg tror jeg må kjøpe noe Mass Effect-merch. Det må jeg. Det må jeg, altså. La meg se. Og så er det også snakk om... Det er noe riktig om at når lanseringen av Mass Effect Legendary Edition kommer, det er riktig om mars, men ifølge denne teaser-traileren så vil spillet lanseres i et eller annet dag i april. Det vet jeg ikke enda, men jeg synes nok at det, men jeg bare gleder meg skikkelig. Og så ikke minst, i år da, så er det også en annen spilserie som har jubileum. Det er nemlig The Legend of Zelda, som feiret 35 år i år. Og Super Mario, den feiret 35 års jubileum i fjor, og nå er The Legend of Zelda sin tur. Ja, men først, vi skal bare sjekke når The Legend of Zelda, Video Game Series, når var det første spillet lansert, egentlig? La oss se, ok. Det aller første til The Legend of Zelda, som var lansert på NES, på Nintendo Entertainment System, den er lansert 21. februar 1986. Så det er ikke lenge til... vet du hva? Helt ærlig, så er det ikke lenge til Nintendo skal vise frem noen nye ting. Kanskje en 3D All-Stars edition med noen av de beste Zelda-spillene i 3D. Ocarina of Time, Ocarina of Time, og så Majora's Mask, og ikke minst The Wind Waker. Ja, bare vet du aldri. Og så er jeg veldig spent på at det kommer noen flere detaljer fra denne sequel til Breath of the Wild. Vi vet at det er en sequel til Breath of the Wild. Jeg er veldig spent for at Nintendo har ikke vist frem noe av det her siden E3 i 2019. Så jeg er veldig spent, ja, på hva Nintendo finner på egentlig. Jeg tror nok at dette kommer til å bli en kjempebra år for Nintendo.
Altså på Game Awards i 2020, så har Nintendo starta 2020-starta med ny kom igjen, da. Med en ny fighter i Super Smash Bros. Ultimate, nemlig Sephiroth fra Final Fantasy 7. Han ser skikkelig barsk ut. Jeg har ikke spilt Final Fantasy 7, men jeg veit det, for at Final Fantasy-serien også har en slags connection med Kingdom Hearts-serien. Ja. Det er mye å glede seg til, så så da, det var alt jeg har å tilby og snakke om i Uken Snakkis. Så det var alt jeg har å tilby i dag. Så da tør vi bare gå videre til neste spill. Nei, til neste spalte, mener jeg. Beklager. Skal vi se. Månens utgivelse, det trenger vi ikke ha noe av. Det er bare Sunlight, som er lansert i dag, i går. Og så Five Nights at Freddy's Core Collection, den er også lansert. Og så blant annet skal Pilgrim versus The World, The Game Complete Edition. Ja, Scott Pilgrim versus The World, som jeg ikke bryr meg om i det hele tatt. Ja, og så har vi kommet til det punktet på hva jeg har spilt det siste, og det er nokså lenge siden jeg har spilt inn i podcast. Så jeg tenkte at vi kan bare prøve å tenke på hva som er viktig å få på seg, egentlig. Det jeg vet er at jeg har spilt mye Assassin's Creed Valhalla gjennom hele jula, og jeg har kommet ganske langt. Nå er jeg på power level på 154, og jeg har kommet et stykke inn i spillet. Så nå driver jeg på, ja, jeg vet ikke, oksefersk-seier, et eller annet. Altså, denne regionen er vest for Ravenstorp. Driver på noe oppdrag der. Og så er det faktisk en glitch da, som irriterer meg i så i de grader. Det er en slags fast travel glitch. For at når jeg skal fast travel til et nytt sted da, og så står jeg stående fast der jeg startet, og så kommer jeg ikke til flekken. Og omgivelsene rundt er jo blitt nedskalert. Herregud. Det er veldig mange som irriterer over det der. Men det finnes noen tips på hvordan vi får tillegg til. Er at jeg kan starte opp en fest i de storhuset, og så får vi se om. Jeg har ikke gjort det, men jeg tenkte bare jeg kunne. Akkurat nå så holder jeg meg unna også. Jeg har datt til det området i denne regionen, og så blir jeg værende der. Til jeg får fullført historieoppdragene, samlet mye collectibles, og så drar jeg tilbake til Ravensorp, og så ja, da er det ganske greit da. Det er min greie, altså. Men nå, de har faktisk lastet ned en ny patch til Valhalla, og så får jeg sjekke om denne patchen får fiksa den fast travel glitchen, altså. Det irriterer meg. Jeg har også blant annet spilt det nyeste Formel-E-spillet, når de var på med den norske Formel-E-ligaen. Jeg kjørte et løp på mandag, det var i Russland. Og det skal vise seg at mange av mine konkurrenter har faktisk hatt veldig mange straffer. Mange tidsstraffer. Men jeg derimot, jeg har ikke, hadde ikke noe tidsstraff. Så det jeg gjorde, er det bare kjøre helt feilfritt. Og så, jeg lå på 9. plass, og så er det veldig mange foran da, som ligger tett inntil hverandre. Og når jeg krysser mållinja, så hopper jeg helt opp til en tredje plass, og fikk min andre pallplassering i denne sesongen som jeg driver på akkurat nå. Det er helt utrolig. Jeg bare satt der, og så fokuserte på å holde bilen på veien hele veien. Da er jeg ikke så mål igjen, og så har jeg klatret opp til 30. plass, og tenkte bare, yes, det er bra. Jeg hadde en veldig sterk følelse på at dette er faktisk min beste sesong så langt. Det er helt utrolig. Ja, og så har jeg faktisk spilt mye rart. Jeg har så blant annet spilt Euro Truck Simulator 2, American Truck Simulator, og takket være den nye PC-en min, da, min stasjonærbare Multicomp-beasten. Så legger jeg ikke det hele tatt, for da, altså,
Jeg har fortsatt, jeg skiter inn på, skiter litt med legging på laptopen min. For når jeg skal kjøre med en eksklusivt kontakt da, for man kobles til World of Trucks-eventet da. Det er da, da kjører jeg kjører som vanlig, og så bare stopper det litt, og så går det for fem over, og så stopper det litt, og så går det fem over. Det forstyrrer meg. Men det går veldig smooth da, for at da, det går veldig smooth nå, på grunn av den nye PC-en som er utrolig rask, og veldig raske reaksjoner. Det er helt fantastisk. Altså, helt ærlig. Jeg elsker den nye PC-en min, altså. Helt fantastisk. Endelig noe nytt. Så kanskje jeg har lyst til å streame Euro Truck Simulator 2, eller American Truck Simulator en dag. Og så kjøre en veldig, veldig lang kjøretur fra et sted til en annen som er utrolig lang, og så tror jeg han kunne ta mange timer på. Og mens jeg kjører, så kan jeg ta en prat med dere da i chatten. Og så holde meg i live, og så bare holde meg gående og snakke litt og mens jeg kjører. Det er bra det. Og så har jeg, la meg se, jeg har jo la meg se. Jeg har også blant annet ja. Jeg har begynt å spille et gammelt retro Nintendo-spill. Det er nemlig Metro Prime 3 Corruption. Og den er på Wii. Så jeg lånte Wii-en til Martin, slik at jeg kan få spilt igjennom Metro Prime 3 Corruption. Og jeg synes at det spillet ser utrolig bra ut. Jeg har jo, altså på onsdag da, da jeg hadde fri, så har jeg spilt, så har jeg fullført en hel planet i over 3 timer. I strekk, altså. Det er jo veldig kult. Jeg har fullført et planet på 3 timer. Skal si at det er veldig kult, da. Herregud. Ja, jeg synes at det er veldig nice. Og jeg Herregud, jeg begynner med å bli trøtt, ja. Yes, Metro Prime 3, det er veldig greit. Og så har jeg begynt, og så jeg har også blant annet spilt denne Harry Potter-spillet på mobilen min. Jeg hadde en problemperiode. Jeg var i kapittel 42, og jeg fullførte første historiedelen. Og når jeg er ferdig med den delen, så forsvant det helt. Og da fikk jeg noen svar fra noen andre spillere på en Facebook-gruppe. Og de sier som så at jeg må fullføre leksjonene før jeg går leksjonene først i det kapitlet. Før jeg kan gjøre ferdig historiedelen da. Så nå har jeg kommet ganske langt, så jeg er faktisk snart ferdig med det 6. året. Og så et vanlig skoleår, en skolekonsept på Hogwarts, det er faktisk i 7 år. Ja, altså i 7 år. Jeg er på det 6. året, og nå nærmer jeg snart det 7. året. Jeg har spilt dette her siden 2018, lanseringen av 2018, og jeg liker den utrolig godt. Jeg synes det er et veldig bra spill. Da så, hva er noe mer da? Og så, ja, et annet spill som jeg har begynt med, som jeg pleier å spille på morgenen. Det er nemlig Spider-Man. Det er altså den Spider-Man, det er ikke Miles Morales, men den forrige forgjengeren, Spider-Man. Jeg synes det er veldig kult å styre som Spider-Man og svinge fra skyskraper til skyskraper og få oppleve mye kule ting i Spider-Mans universet da. Og så har jeg blant annet klatret opp på topp det svære Avengers hovedkvarteret i New York, i Manhattan. Det er jo veldig kult. Og så møtte jeg på noen kjente karakterer da fra Spider-Man-universet. Jeg har litt god kjennskap til Spider-Man. Så, ja, jeg synes det er kult. Jeg har bare lyst til å spille Spider-Man for å få innblikk til at jeg har også tenkt å spille Miles Morales. Som er en slags sequel til Spider-Man, tror jeg. At det styres om Miles, som er kompisen til Peter Parker. Som også har fått de edderkoppkreftene også. Jep. Jeg synes det er veldig kult, ja.
Og så har jeg også begynt å spille et annet spill da, som ikke er mulig å få tak i lenger. Men jeg klarte å kjøpe dem på Steam før det er ferdig, før det forsvant for godt. Det er nemlig Minecraft Story Mode sesong 2. Jeg har spilt episode 1, 2, 1 på onsdag, og så toeren i går. Så jeg har lyst til å spille igjennom denne serien her før jeg får se. Jeg er helt ferdig med Telltale Games. Jeg synes det er veldig kult, ja. Da har jeg ikke noe mer å si på hva jeg har spilt i det siste, egentlig. Jeg prøver å tenke på hva jeg har spilt i det, egentlig. Jeg kom ikke på noe. Kom ikke på noe mer på hva jeg har spilt i det siste. Men da tror vi bare går videre til neste spalte, og det er faktisk... La oss se. Ukens vitser. Det er sanne vitsene, og nå begynner jeg snart å gå tom for vitser på denne boka her, men jeg er over halvveis da. Skal vi se. Der ja. Opprinnelig hadde Gud tenkt at Jesus skulle bli født i Sverige. Det var bare et problem som gjorde at han måtte flytte det hele til Midtøsten. Han fant ikke tre vise menn. Skal vi se. Det var to sitroner som gikk over en vei. Plutselig ble den ene påkjørt. Da sa den andre: Er du sur, eller? Kelner, hvor lenge har de vært ansatt i denne restauranten? Dette er min andre arbeidsdag. Ja, da kan det ikke være de som tok imot bestillingen vår. Ja, skal vi se. Skal vi se. Hvilken fly i en snøstorm er svensk? Den med kjetting på propellene. Skal vi se. En liten gutt og en liten jente møtes i sandkassen. Jenta drister seg bort til gutten og sier: Hei, Tommy, har du lyst til å leke hus? Kan vi godt, hva skal jeg gjøre for noe da? Jeg vil at du skal formidle alle dine tanker til meg. Formidle hva for noe? Jeg skjønner ikke bæret av hva du mener. Perfekt, sa jenta med en syrlig smil. Du kan være mannen min. Oi, ok, skal vi se. Den blonde flyvertinna og se på alle de små menneskene henne. Det ligner på Maud. Kapteinen: Unnskyld, men vi har ikke lett deg ennå. Forresten, så er det Maud. Ok. Ole satt på skolen og kjedet seg som vanlig. Ole sier: Lærer, kan dere åpne opp vinduet? Hvorfor det? sa læreren. Fordi hjemme pleier jeg alltid å sove med vinduet åpent. Det var en idiot som ville selge meg en lommekalkulator, men jeg vet selvsagt hvor mange lommer jeg har. Skal vi se. Hva er likheten mellom en elefant og en sjiraff? Begge begynner på E, og sjiraffen heter Erik. What? Herregud. Det var en gang to gamle fjernsyn som gikk over en vei. Plutselig ble den ene påkjørt. Da sa den andre: Kom an, flatskjerm! Ja, de gamle vitsene, de finner på mye rart. Altså, de to, denne gamle ketchup-vitsen da. De finner på nye morsomme vri da. Blant annet her. TV-skjerm, og så blir den ene blitt påkjørt, og blir til en flatskjerm. Den er kul, altså. Småskolen skulle avslutte før jul med et stort julespill som alle var svært opptatt av. Men en dag kom lille Anders hjem og var aldeles utrøstelig. Nå blir det ikke noe av julespillet i det hele tatt. Josef har fått kuspa, og en av englene skal til bestemoren sin i Bergen. Ja, skal vi se. Ok. Hvorfor slo svenskene av TV når de skal på do? Jeg vet ikke. De er redde for å gå glipp av noe av sendingen. Seriøst, det er jo helt absurd, altså. Herregud. Ja. Det var vel det hele? Det var ukens vitser for denne omgang. Så nå skal vi over på noe veldig kult. Skal vi se. Det er noe jeg jobber med, egentlig. Jeg har lyst på å gjøre noe nytt på denne kanalen i år. Og grunnen til det er at jeg har fått denne prosjektet her. Det har jeg fått inspirasjon fra
denne radioshowet som går hver uke, nemlig A State of Trance, der de viser frem noen nye teknomusikk over hele verden. Nå har det faktisk nådd, Zero Trance nådd episode nummer 999. De er snart på snart 1000 episoder, og det er faktisk, de kommer til å feire med en, at de sender ut Zero Trance spesialer i hel uke. Herregud, det er hel uke. Og så skal de plukke ut, så skal fansen plukke ut topp 1000 beste teknomusikk, altså trance music da. Herregud, dette her, altså den musikken her, det får meg til å tenke på, åh, jeg har veldig lyst til å gjøre det samme. Så derfor så har jeg faktisk brukt noe av min fritid til å mikse litt på forskjellige ting. Jeg brukte faktisk mobilen min til å mikse noe og lage noe teknomusikk, så ja, jeg synes det er veldig morsomt. Og blant annet så har jeg faktisk klart å gjort en musikk ferdig, en låt. Og dette låta her, det er en inspirasjon til mange som, denne låta her, det er for å lyse det fremtid, for at vi er nå i året 2021, og det betyr at jeg har lyst til å lage denne låta her som inspirasjon til at at året 2021 kommer til å bli muligens, mulighetens år, som vil man kalle det. Så derfor, så heter denne låta mitt aller første teknologiske låt, som jeg har laget selv. Låta heter The Year of Opportunities. Yes, dette er altså min første et sånn teknolåt da. Jeg har bare lyst til å prøve noe nytt. Og denne låta her, den er veldig kul. Det er et visningsversjon til at året 2021 kommer til å bli mulighetens år. For mange grunner, blant annet vaksinasjonen i Norge er i gang. Og så håper jeg at livet går som normalt, kanskje i år 2021 eller i 2022. Jeg vet ikke, men det blir faktisk veldig kult etter hvert da. Så jeg kommer til å legge denne låta som et eget video i noen timer, i noen minutter etter podcasten.
Så dere får høre det. Så dere får høre det så mange ganger dere vil, da. Alright, da tror jeg at dette er ukens premiere. Dette er altså den andre overraskelsen jeg har til å vente i denne episoden. Så da går vi videre til neste spalte, og til siste spalten, og det er nemlig ukens... Det er nemlig ukens vitser. Skal vi se, jeg tror vi starter med en fra Snapchat denne gangen. Skal vi se. Skal vi se, jeg må bare sjekke saker og ting her. Ok. Vi har en fra Jakob, og han spør: hvem er din favoritt TV-seriekarakter, hvis du ikke kan velge fra animasjonsserier? Ja, dette her kan bli vanskelig, for at jeg ser ofte på animasjonsserier, men hvis jeg må velge, så... Da må jeg se... TV-seriekarakterer... Herregud... Nei, helt ærlig så har jeg ikke noen favoritter i hele tatt fra TV-serier som ikke har... Jo, jeg kanskje vil velge. La meg se. Jeg kan jo bare velge en TV-serie da, som er fra virkeligheten altså. Det er sikkert han, Zach Bagans fra Ghost Adventures. De driver nå på med en ny sesong som pågår. Blant annet, de lager sånne streaming-episoder som man kan streame på Discovery Plus, den amerikanske versjonen altså. Og så har Zack altså et eget hjemsøkt museum i Las Vegas. Der oppbevares samlingen hans av hjemsøkte gjenstander. Objekter. Jeg har veldig lyst til å dra dit og besøke denne museet, altså. Herregud. De hadde en serie for snart et år siden, da hele USA har blitt stengt ned på grunn av koronapandemien. Så han og teamet låst seg selv i karantene i sitt eget museum. For å undersøke noen paranormal aktivitet på dette stedet her, på museet. Det er veldig kult, og ja, det er veldig kult å følge med da. Så jeg har veldig lyst til å besøke det museet en dag. Ja. Altså, Ghost Adventures er teknisk sett en TV-serie. Don't think about that. Ok, la meg se. Vi går videre til, skal vi se neste spørsmål. Det er fra Bjørnar, han har to spørsmål. Hva er dømmejobben din? Min dømmejobb? Helt ærlig så vet jeg ikke hva dømmer. Ja, altså da jeg var liten, så dømmer jeg om å bli en problemfører. Men i dag så skjønte jeg at det blir ikke noe av det hele tatt, fordi det er alt for dyrt, og så må det kreves mye penger for å kjøpe seg plass. Og så ikke minst må man gå opp i sånne stiger av forskjellige motorsport, før du kommer helt på toppen til Formel 1. Dennis Haug derimot, han fikk støtte fra Red Bull Junior-programmet, og... Han skal nå kjøre for det beste teamet i 2021, nemlig Prema-teamet, som er det beste teamet. Så hvis han gjør det veldig bra der, så kommer han til å komme seg opp til Formel 2, og så hopper vi opp til Formel 1. Og så han Kevin Magnussen, en av dansken, han skal slutte med Formel 1, han skal kjøre for et annet motorsport. IMSA tror jeg denne motorsporten heter egentlig. Men det er veldig, veldig greit da, for at, det er jo greit å få sanse på noe annet da. Og så blant annet at Grosjean, han får ikke kjørt mer på grunn av denne stygge ulykken i Bahrain, der bilen knakk i to, og han lå fanget i en flammehav i 25 sekunder, og han klarte seg ut av bilen på egen maskin, og så han fikk brannskade på begge hendene. Men han er i sin beste vilkår, og så lurer jeg meg på hva han skal finne på i fremtiden, ikke det?
Så derfor så er det faktisk to nykommende i Haas-teamet med denne sesong. Det er nemlig Michael Schumacher sin sønn, Mick, og så en russisk fører som heter Nikita Mazepin. Jep. Yes. Og så er det en annen nykommer da, som viser utrolig talent i Formel 2. Vi kårer til The Rookie of the Year. Det er nemlig Yuki Tsunoda. Han skal kjøre for Alfa Tauri i neste års sesong. Men, nå har vi på Formel 1 da, så vet jeg ikke så mye på hva Sir Lewis Hamilton finner på egentlig. Han er nå arbeidsledig, og kontakten gikk ut i 1. januar. Han er nå arbeidsledig, og jeg aner ikke hva han kommer til å finne på egentlig. Hva er det han tenker på? Han har jo et eget team da, som skal kjøre den nye motorsporten Extreme E, som skal kjøres bare 5 runder i år da. Så jeg vet ikke hva han skal finne på egentlig. Jeg hørte rykte om at han sagt nei til en avtale hos Mercedes på 40 millioner euro. En ting som var rundt 300 millioner kroner. Som han har takket nei til. Hva er det han tenker på egentlig? Men anyways, jeg synes nok at så kanskje Mercedes burde finne en annen før da. For å få en sjanse. Ja. Oi, skal vi se. Å, herregud. Ja. Da tror jeg at vi må hoppe videre. Vi da er videre til neste spalt. Jeg har lagt opp på en fellesskapsposten på YouTube. Skal vi se. La meg se. Vi skal blant annet... Skal vi se. Har du sett nye Attack on Titan sesong 4? Nei, jeg har ikke sett noen av det nye, så jeg har ikke sett noen ting av sesongen av Attack on Titan. Jeg har sett alle episodene, og det er en utrolig bra anime-serie, men jeg bare venter til å ha dubba på engelsk, for da kan jeg se på Attack on Titan sesong 4. Men jeg har ikke sett noen nyeste enda. Jeg bare venter til å komme på dubba på engelsk. Yes. Ok, og så... Det er fra Nikolai GTA23, egentlig, som snakket om... Som han svarte spørsmålet. Så er det spørsmålet fra... På... Ja, jeg tenker han tegnet. Skal vi se. La oss se. Tom Bambu... Nei, skal vi se. Ok, skal vi se. Han har sett... Han, Linus, han spør, har dere sett Stranger Things og gledet seg som fire? Altså, Teien er ikke her, så jeg bare svarer for meg selv at jeg har aldri sett Stranger Things før. Men det høres som en interessant tv-serie. Jeg får se om jeg har tid til å se på det, altså. Jeg har aldri sett Stranger Things. Aldri. Ok, neste spørsmål. Neste er fra... Ja, så det siste spørsmålet som vi skal stille på i dag, det er Einar. Han sier topp 5 kuleste Pokémon fra generasjon 1. Ja, det er 150 Pokémon, det. La meg se, på femteplass så har jeg Pikachu. På fjerdeplass så har vi Snorlax. Ja, Snorlax, den er skikkelig barsk. På tredjeplass så har vi Blastoise. Ja, Blastoise. På andreplass så har jeg Moltres. Moltres er veldig kul da. Jeg ville valgt Articuno, men jeg vet ikke hva jeg skal velge med de to da. Articuno eller Zapdos. Vet du hva? Jeg ender ikke med det. Articuno på andreplass. På førsteplass, som er min favoritt Pokémon fra generasjon 1, det er nemlig... Sarizard. På grunn av at den kan Dynamaxe, og så kan den Mega utvikle seg til to forskjellige. Jeg synes, altså den kuleste Mega-versjonen er X-versjonen, som er Smart Dog. Veldig kul. Well, anyways, da tror jeg at vi får runde av her, så vil jeg bare håpe at Oliver kommer tilbake igjen. Han har blitt friskmeldt, så vi får bare håpe at han gjør det. Og så vil jeg bare si tusen takk til alle dere som har hørt eller sett på podcasten. Og så blant annet
Altså, tusen takk til noen av dere som har kjøpt merch, blant annet på munnbind, matbokser, t-skjorter og hva enn du vil. Hvis det er noen av dere som har lyst på merch, så stikk innom nettbutikken-linken i beskrivelsen, så finner du mye kule ting med logoen min på. Da er det bare å ønske seg at ønske deg en fin dag videre. Hvis det er ny på den kanalen, så er det bare å trykke på den knappen, og så vil du få notifications, trykk gjerne på bjella. Ok, takk for at du har sett på, og så ses vi til en annen video snart. Vi ses!